vår klokk, og vi Norges beste ungdomsbedrift. Vår forretningsidé er å tilby en kulturoppleving som opptatt med folkemusikk og folkedans, og vil gi dette et frisk pust gjennom vårt unge uttrykk. I dag så skal folkelokket underholde på markeringen til Odda sitt 100-årsjubileum. Jeg liten, jeg, men jeg våger meg. Da ingen i laget så rocker meg. Går de lova bo, går de lova bo. Jeg skal henge deg på en... Vi har jo lært å drive en lønnsom bedrift. Utifra kompetansen vi har, så har vi lært å bruke nettverket vårt, og vi har lært formelle ting som å skrive regnskap. Men det å opptre, og det å stå foran andre, og det å tørre å satse på det vi liker å gjøre. Så tok seg en tur ut på isen, så kom der fram en gammel mann med stav i hand, og jagret deg på land, det var reven, rotto og grisen. Jeg tror det kjekkeste er at vi tre er våre egne sjefer. Vi styrer det sånn som vi har lyst til det. Entreprenørskap er jo veldig viktig for å skape nye arbeidsplasser. Dette har vært et veldig lærerikt år for oss. Det som skjer videre med Folkelokk nå, det at vi skal avvikle ungdomsbedriften vår. Men vi skal starte et AS. Og det har vi tenkt å drive med, gjerne ved siden av studier, som en deltidsjobb da, fremover. Så det blir spennende å se hva oppdrag og utfordringer vi møter på da. Jeg liten meg, men jeg våger meg sant.